Dette er en Bojan-uke på Vappen. Før Sandbu-kampen så tok vi en liten prat med spilleren, og nå har vi fått sportsdirektøren til å uttale seg litt mer om spissferdigheten. Jan-Erik Olbu, bak meg står Rønnsen og intervjuer Klan om ølkasting, men du er med på sport. Og det vi lurer på, det er Bojan igjen, da, fordi han trodde vi skulle slippe til, og det gjør han til de grader. Hva er det han bringer inn i elveren vår? Først og fremst så har han jo bra erfaring på å spille fotball på et høyt nivå fra Partizan Beograd. Det er et godt fotballag. Så han har tatt utfordringen veldig kjapt her. Det pleier som er sånn at når nye spillere kommer at du bruker litt lang tid på å tilpasse seg. Det har gått veldig fort for Bojan. Er veldig innstilt på å vise seg fram. Og ønsker å være i Norge lenger. Det var veldig gøy å se på den i går. Og ikke minst den der mottaken han fikk etter kampen av supporterne våre i Klanen. Ja, de ble stående og synge et kvarter, de. Hvis du skal se på noen spisser i ferdighetene, så har vi har jo sett på når vi tipper at ABC-en i fysikk i hvert fall, ikke det ser jeg? Nei, du ser at han det er en røslig kar. Ikke tjukk, han er godt trent og stor og kraftig, og ikke noe sånn du bare skubber bort. Så har han et bra steg, veldig rolig og fin med ballen, gode passningsferdigheter og er god til å avslutte, selv om han ikke satt inn den ene i går, men han hadde jo to på sølvfat til Morten Berre, og det er godt det også. Og så har han en ting å jobbe med, og det er litt defensivt. Ja, du kan si det, altså, men samtidig så er vel vi glad i at du skal tenke offensivt, er jo ikke det? Så det er liksom viktig i fotball å lage mål også, og han kommer inn i gruppa vår med de ferdighetene, så er det også å få det så stå i stil med resten der. Men du ser på som du sier at han er røslig kropp der, han kan løpe og han kan flytte seg, så jeg tror det kommer etter hvert det også. Måten å spille fotball på Norge er noe litt annerledes enn det han er vant til fra tidligere, og det er det han må tilpasse seg nå.